Hei der alle sammen, jeg har gitt ut ei bok. Den heter Learn Norwegian with Norse Mythology, eller på norsk, Lær norsk med norrøn mytologi. Så det har vært en lang prosess, men kjempespennende. Jeg hadde lyst til å skrive denne boka sånn at dere får mulighet til å lese den utrolig spennende norrøne mytologien, men på et språk som gjør at det er lettere for dere. Altså at dere kan lese det på en norsk som er lettere for dere å forstå. Så jeg har tatt 10 myter og skrevet dem om slik at de passer for folk som lærer norsk. Sånn som dere. Så jeg kan gå gjennom innholdsfortegnelsen, som dere kan få et lite bilde av hva som er med i boka. Så skal vi se her. Så boka inneholder en introduksjon til norrøn mytologi. Kapittel 1, verden blir skapt. Kapittel 2, Yggdrasil og de 9 verdenene. Kapittel 3, krigen mellom æser og vaner. Kapittel 4, Odin blir vis. Kapittel 5, Loke og hans barn. Kapittel 6, Gudenes skatter. Kapittel 7, Thor fisker Midgardsormen, som jeg skal lese til dere nå etterpå. Et eksklusivt innblikk i boka. Kapittel 8, Loke blir mor. Kapittel 9, Thor reiser til Utgard. Kapittel 10, Thor mister hammeren sin. Så dette er altså innholdet i boka. Hvis dere er interessert i å kjøpe boka, hvis dere er interessert i å lære mer om norrøn mytologi mens dere lærer norsk, så sjekk lenka under, så får dere mer informasjon om hvordan dere kan kjøpe boka. Og det er altså både boka i e-bokformat, PDF og EPUB og AZW3 som passer til Kindle, og som lydbok. Så dere kan både lese teksten, og dere kan høre teksten, eller gjøre begge deler på samme tid. Og hvert eneste kapittel her inneholder en myte, en oppsummering på norsk og engelsk av myten, et ordforråd fra kapittelet, der dere får det norske ordet, altså vanskelige ord for eksempel fra kapittelet, så det norske ordet, oversettelsen på engelsk, og en eksempelsetning fra kapittelet. Og så er det noen spørsmål fra kapittelet, for å sjekke om dere har forstått det, og helt til slutt en liten bonustekst som handler om norrøn mytologi i dag. Og dere kan også høre kapittel 7 nå, som jeg skal lese for dere. Dere kan også høre på dette som lydbok, siden jeg har lagt ut hele kapittel 7, slik det er i lydbokformat, på Lær norsk nå, altså podcasten Lær norsk nå, og med engelske forklaringer og oversettelser på norsk for beginners. Så dere får kapittel 7 i begge kapitlene, litt ulikt i forhold til nivå. Så det kan dere også sjekke ut om dere har lyst til å høre mer fra kapittel 7. Men nå så tenkte jeg at jeg i videoformat skal lese kapittel 7 på en måte live for dere. Så dette blir kjempespennende. Jeg gleder meg. Så kapittel 7, Thor fisker Midgardsormen. Og jeg kommer til å legge ved noen bilder imens jeg forteller. Kapittel 7. Thor fisker Midgardsormen. Thor går på reise. En dag fikk Thor lyst til å reise. Han kjeda seg i heimen sin i Åsgard og ville finne på noe gøy. Han tenkte at han skulle forvandle seg til en liten gutt og utforske verden litt. Han gikk først ned i Midgard og gikk rundt omkring. Men Midgard var for kjedelig for Thor. Han ville ha litt spenning. Han gikk derfor til Jotunheim, jotnenes hjem. Der kom han borti en stor og sterk jotun.
Han var mye større enn Thor, og det var så vidt Jotun la merke til ham. «Hei der, Jotun! Hvem er du?» Jotunen så ned på den lille gutten som var Thor. Det var viktig at Thor ikke røpte sin sanne identitet, for jotune hatet Thor. Thor hadde drept så mange av dem med sin hammer, Mjølner. «Hei der, lille gutt! Har du gått deg vill? Dette er da ikke et sted for små gutter som deg. Kom inn i huset mitt og sov her over natta. Så kan du gå tilbake til Midgard i morgen.» Du trodde kanskje at alle jotuner var onde. Slik er det ikke. Det finnes gode og det finnes onde jotuner. Akkurat som det finnes gode og onde mennesker. Eller gode og onde guder, for den del. Jotunen fortalte at han het Hyme. Han tok med seg gutten, som var Thor, inn i huset sitt. Thor og Hyme går på fisketur. Da det ble morgen, gjorde Hyme seg klar til å gå ut på fisketur. «Hvor skal du?» spurte Thor ham. «Jeg skal ut og fiske middag til meg selv. Har du fisket før, unge gutt?» spurte Hyme den lille gutten som var Thor. «Ja, det har jeg gjort mange ganger. Jeg elsker å fiske», løy Thor. Han hadde aldri fisket før i sitt liv, men det hadde han ikke lyst til å innrømme. Thor vil helst være best i alt. Dessuten, hvor vanskelig kunne det være å fiske egentlig? «Vel, jeg tror uansett ikke du bør være med meg og fiske. Jeg ror langt ut i sjøen, langt forbi der isen begynner, og jeg holder på i mange timer, uansett hvor kaldt det er. Du som er så liten kommer til å fryse i hjel. Kulden kommer til å gjøre deg helt blå og drepe deg.» Thor ble rasende. Hvordan våga denne drittjotten å fornærme ham på det viset? Thor hadde helt glemt at han hadde tatt formen til en ung gutt, og slett ikke så ut som den barske Thor. Han hadde mest lyst til å ta opp Mjølner og denge Hyme ned med så mye kraft han klarte. Men han gjorde det ikke. Han sa bare til Hyme, «Jeg blir med.» «Greit, men du må skaffe ditt eget agn til å fiske med. Du kan gå og se ved oksene. I kumøkka vil du finne store og feite meitemarker som du kan bruke som agn.» Thor gikk til oksene til Hyme, men han var ikke fornøyd med en liten meitemark. Han gikk heller bort til den største, feiteste og fineste oksen og kappa hodet hans rett av. Det store hodet skulle han bruke som agn til å fiske med. Han tok hodet oppi en sekk og var klar til fisketuren. Thor og Hyme satte seg i båten. Hyme begynte å ro utover havet. Han rodde og rodde, og båten gikk lenger og lenger ut. Han rodde forbi isflak og kom langt ut på havet. Det var umulig å se land. Til slutt stoppet Hyme. «Her er et fint fiskested», sa han. Men Thor ville mye lenger ut. Hyme så forskrekka på den unge gutten, som tok årene og rodde med utrolig kraft. Thor rodde og rodde, og de kom lenger og lenger ut. Hyme ble reddere og reddere. «Unge gutt, du må stoppe nå. Her er det farlig. Vi kan møte Midgardsormen her. Da kommer vi begge til å dø.» Thor fisker Midgardsormen. Thor tok opp agnet som han hadde tatt med, det store oksehodet. Hyme så forskrekka på oksehodet. Det var jo hodet til den største og fineste oksen han hadde. Hyme ble ildrød av sinne, men han sa ingenting. Thor tok agnet på fiskestanga og slapp det ned i havet. Oksehodet sank helt ned til bunnen av havet, og slik lå de i noen timer, Thor og Hyme.
De sa ikke så mye til hverandre, men bare ventet på at fisken skulle bite på. Plutselig rykket det til i fiskestanga til Thor. Det rykket så hardt at hele båten snudde, og armene til Thor smalt inn i båten. Smertene gjorde Thor illsint. Han brølte og fikk sin vanlige mannsform. Han tok hardt i og begynte å hale opp selveste Midgardsormen. Han måtte ta så hardt i at det ble et hull i båten. Hyme var livredd. Slipp! Du må slippe med en eneste gang! Ser du ikke at det Midgardsormen du har på kroken? Slipp nå, din tulling, ellers kommer vi begge til å dø! Men Thor slapp ikke. Han hadde bestemt seg for å ta opp Midgardsormen og drepe den med hammeren sin. Endelig skulle han drepe det fæle beistet. Thor brukte all sin kraft på å trekke opp Midgardsormen. Plutselig spruta det noe svart spytt opp mot Thor. Det var giften til Midgardsormen, og den ville drept ham om den hadde truffet. Hyme var helt hvit av skrekk. Han var sikker på at de kom til å dø, men Thor bare fortsatte. Han brydde seg ikke om det giftige spyttet som spruta rundt dem. Det var bare et under som gjorde at han ikke ble truffet. Til slutt fikk Thor opp Midgardsormen, og han gjorde seg klar til å denge den med Mjølner. Han skulle drepe beistet. Men før han fikk tid til det, kutta Hyme av snøret, sånn at Midgardsormen sank ned igjen til bunnen av sjøen. Thor prøvde desperat å kaste hammeren sin etter Midgardsormen, men han bomma. Til Niflheim med deg, drittjotun! Brølte Thor og tok opp hammeren sin. Han knuste hodet til Hyme med Mjølner, slik at Hyme falt over båten og ut i havet. Han hadde drept Hyme. Båten sank ned også, siden det var et stort hull der beina til Thor hadde gått igjennom. Thor måtte derfor svømme inn til land, våt og kald, uten å ha drept Midgardsormen. Dette var ikke siste gang Thor skulle få se Midgardsormen. Neste gang skulle de møtes i Ragnarok, verdens undergang. Så det var altså kapittel 7. Nå tenkte jeg å lese en liten oppsummering helt til slutt. Så dette er oppsummering kapittel 7. En dag ville Thor reise. Han forvandlet seg til en liten gutt og gikk til Midgard. Der var det kjedelig, så han dro til Jotunheim. Der møtte han en stor jotun som het Hyme. Hyme tok Thor med hjem og fortalte at han skulle fiske. Thor sa at han også ville fiske, selv om han aldri hadde gjort det før. Hyme sa at Thor måtte få tak i et agn. Thor tok hodet på en stor okse som agn og fulgte med Hyme ut på sjøen. De rodde langt ut. Hyme hadde lyst til å stoppe, men Thor fortsatte å ro lenger ut. Hyme ble redd fordi de kunne møte Midgardsormen. Til slutt stoppet de. De begynte å fiske. Thor kastet oksehodet i sjøen. Plutselig rykket det i fiskestanga. Thor begynte å dra opp Midgardsormen. Hyme var redd og ba Thor slippe. Thor ville drepe ormen med hammeren sin. Etter en stund fikk Thor opp Midgardsormen, men Hyme kutta snøret. Midgardsormen sank ned igjen til bunnen av sjøen. Thor ble rasende og slo Hyme med hammeren. Hyme falt ut i sjøen og døde. Thor svømte til land. Dette var ikke siste gang Thor og Midgardsormen ville møtes. De kom til å møtes igjen under Ragnarok. Så jeg håper at dere likte kapittel 7. Det er selvfølgelig mye mer norrøn mytologi som dere kan få tak i. Så sjekk lenka under. Der er altså boka og lydboka, begge inkludert. Der kan dere kjøpe boka. Og det er en fantastisk måte både å støtte meg og mine prosjekt, podcasten og denne her YouTube-kanalen, men også selvfølgelig støtte dere selv med å lære mer norsk
og norrøn mytologi på samme tid. Så jeg håper at dere tar en kikk under. Og så, hvis dere har lyst til å høre hele kapittel 7, altså med ordforråd, med spørsmål og med denne her lille bonusteksten om norrøn mytologi i dag, bruken av Midgardsormen i dag, så kan dere sjekke ut podcast-episoden på Lær norsk nå, eller podcast-episoden på Norsk for Beginners, der dere i tillegg får litt forklaringer på engelsk. Det altså Norsk for Beginners. Så det var altså et lite utdrag, kapittel 7, fra Learn Norwegian with Norse Mythology. Lenke under hvis dere har lyst til å kjøpe boka. Ha det bra!